Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til Støa, sommerutstilling 2022. Mitt navn er Marianne Bakkerud, og jeg er ny styreleder i Hurum Kunstlag. Jeg har store sko å fylle, så jeg håper at dette går bra. Det er første gang jeg arrangerer Støa i år. Så har jeg jo en god hjelper med meg, tidligere ordfører i Hurum kommune, og nå varaordfører i Asker, Monica V. Bratteli, som skal holde åpningstalen for oss, og så skal vi komme tilbake litt etter hvert med småtterier. Så vær så god, Monica. Kjære gjester, kjære kunstnere, kjære Hurum Kunstlag. Gratulerer så mye med dagen. Og tusen takk for invitasjonen til å få lov til å komme hit og åpne årets sommerutstilling her i Støa. En kunstutstilling som det har vært tradisjon for i mange, mange år. Jeg fant en tale som jeg holdt her tilbake fra 2017, og da feiret Hurum Kunstlag 40 år, og med like mange kunstutstillinger. Og det betyr at Hurum Kunstlag i år faktisk feirer 45 år. På grunn av pandemien så har utstillingene hatt en litt annen form de siste årene, og vi har ikke kunnet møtes slik som dette her. Men av den grunn så er det ekstra hyggelig at vi kan gjennomføre denne fantastisk hyggelige tradisjonen, og det attpåtil i jubileumsåret 2022, når vi feirer at en av grunnleggerne av Hurum Kunstlag, Dan Andvik, vil ha fylt 100 år. Sola skinner, det er sommer, og for mange av oss er kanskje denne åpningshelgen synonymt med starten på sommeren. Og hva er vel bedre måte å feire sommeren på enn dette her, med vakker kunst og herlig jazzmusikk fra Drammen Jazzverk. Og veldig bra. I disse utrolige, vakre omgivelsene. Det er en veldig fin tradisjon. Jeg nevnte talen min fra 2017, og da sto jeg faktisk her med min da ordførerkollega Lene Conradi fra Asker og varaordfører fra Røyken. Vi hadde enda ikke blitt en ny kommune, men det hendte ofte at vi var sammen på tilstelninger for å bli bedre kjent i den nye storkommunen. Og kommunen vår har mye fint å by på. Og dette er jo virkelig et stjerneeksempel. I tillegg til å gi oss glede her og nå, er disse arrangementene og tradisjonene med på å skape tilhørighet og fellesskap. Og vi er heldige, Asker, som har så mye engasjement og godt samarbeid. Det kommer det mye godt ut av for alle som bor her, og alle som besøker oss. For Asker er jo også et mål for turister, og da ikke minst nettopp her i Hornsbo. Jeg har lyst til å berømme Hurum Kunstlag for å lage en utstilling og en åpningshelg som inviterer så bredt. Og i anledning 100-årsjubileumet så er alle utstillingene gratis, og det er også konsert, og det er også konserten her i dag. Det er utrolig flott. I tillegg til utstillingen her, så har Hurum Kunstlag i år også utstilling på Villa Holtnes, på Holmsbu Resort, som er litt lenger ut mot Røkkangen. Så her er det mye god aktivitet som skjer i løpet av sommeren. Og det å ha gode aktiviteter i lokalmiljøene våre, både her i Hornsbo og andre steder, det betyr mye og er viktig. Og jeg tror og håper at mange har fått øynene opp for alle de mulighetene vi har, og som vi kan benytte oss av i vår langstrakte kommune. Kortreiste, gode opplevelser av høy kvalitet. Jeg har lyst til å slå et slag for aktivitetskalenderen. Hva skjer i Asker? For der finner du oversikt over alle flotte kulturarrangementene som du kan være med på. I tidligere Hurum kommune så var Hornsbo alltid fyrtårnet når vi skulle snakke om malerkunst og kulturhistorien vår. I Asker kommune, som er 10 ganger større, så har Hornsbo fortsatt samme posisjon og tydelig identitet knyttet til den unike historien og den vakre naturen som tiltrakk seg kunstnere og kunstinteresserte, både før og nå. Hurum Kunstlag skilte med flere spennende utstillinger gjennom sommeren. I denne første perioden så er det Sigmund Nybergs bilder som stilles ut. Jeg har fått lov til å ta en smugtitt, så dere kan bare glede dere. Men vi vil også kunne oppleve Trude Wigan,
Tove Hongslo og Gøran Juvelin Marstrander. Men disse vil Marianne fortelle litt mer om, og så skal Sigmund også fortelle litt om sine bilder etterpå. Det har vært en tradisjon på åpningen av sommerutstillingen at vi deler ut Dan Anviks minnepris. Og som jeg allerede har nevnt, så ville Dan Anvik ha vært 100 år i år. Han var keramiker, og han bodde på Storsand. Og i 1976 så var han med på å starte Hurum Kunstlag, som da holdt til i Petterstuløkka i Setre. Og da Dan Anvik døde i 2002, så etterlot han seg et testamente med ønske om at Hurum Kunstlag skulle etablere et fond til støtte for aktive lokale kunstnere. Fondet ble etablert i 2003, og minneprisen på 10 000 kroner ble første gang delt ut året etter. I anledning Anviks 100-årsjubileum så har Hurum Kunstlag gjort en liten vri i år. Bjørn Christian Mathisen Granli, som står her oppe, han har vært ansvarlig for prisen hvert år, bortsett fra i år. For i år, kjære Bjørn Christian Mathisen Granli, går nemlig denne prisen til deg! Så hvem har vel fortjent prisen mer enn akkurat deg? Du har vært en bauta som virkelig har stått på for Hurum Kunstlag gjennom mange år. Og kanskje spesielt viktig har engasjementet ditt vært gjennom pandemien. Selv med 1 meter eller 2 meters avstand, så fikk du til å holde kroki-tegninger, det heter kroki-tegninger, på Hønehuset på Tofte. Det er imponerende, og sier mye om ditt engasjement. Du er også ansvarlig for alt av grafikk for Hurum Kunstlag. Du har tegnet logoen til Dan Anvik-prisen, og du har tegnet kartet til Kunst Asker Rundt. I tillegg kan vi se dine tegninger på alt av plakater til diverse utstillinger. Du har også ofte deltatt på medlemsutstillingen her i Støa. Og vi som har vært på flere av utstillingene har fått kjennskap til dine bilder. Jeg vet jeg har til og med kjøpt noen kort av deg. Du er en dyktig kroketegner, og du lager fantastiske skisser. Du har en egen stilart og uttrykksform, hvor du tilfører tegningene dine nydelige akvarellfarger. Du har et helt unikt uttrykk. Så gratulerer så mye med prisen, Bjørn Christian Mathisen Granli. Den er deg vel fortjent, både for kunstnerskapet ditt og for din betydning for Hurum Kunstlag og kunstmiljøet i Asker kommune. Gratulerer! Sommerutstillingen 2022 for åpnet. Nyt utstillingen og alt sommerdagen har å by på. Tusen takk.